Det har jeg to mikrofoner, jeg skal vel snakke I stereo da, kanskje. Men, nei, ja, den skal jeg snakke til der, jeg bestemmer det. Ja, hyggelig at det kom så mange I og korona, under et koronarestriksjonene, og var med på dette, vil være med på dette prosjektet, som det jo å snakke om Jesu Bibel og vår, forhold mellom GT og NT. Og da skal jeg begynne med det jeg vil kalle dagens tekst, og den fra Lukas 4, og jeg leser dette versen, disse versene, og det begynner da, det teksten fra Nazaret, der Jesus var vokst opp, så gikk han som han pleide I synagogen, og Lukas fortsetter, de ga ham, altså Jesus, profeten Jesajas bok, der det står skrevet, Herrens ånd over meg, fordi han salvet meg til å forkynne evangeliet for de fattige, han har utsendt meg, for å forkynne fanger, at de skal få frihet, og blinde, at de skal få syn, for å sette undertrykte, for å forkynne frihet, for å forkynne et velbehagelig år for Herren. Og han lukket boken og ga den til tjeneren og satte seg, og alle som var I synagogen hadde sine øyne festet på ham. Han begynte da med å si dem, «I dag dette skriftens ord oppfylt for deres ører.» Og vi vet hvordan det gikk. Det ble stor ståhei, og det ble mange negative reaksjoner. Og det det endte med var at Jesus ble drevet ut på klippen der byen var bygget, og de holdt på å kaste han ut derfra. Så det var ikke noen stor suksess, men det han gjorde var å sette ting på plass og gå rett inn I vårt tema. For det han leste, det var fra profeten Jesajas ord, som han, profeten, hadde lagt I munnen til den kommende Messias. Og dermed var det naturligvis veldig dramatisk det som skjedde. Og nå var han kommet, som de alle ventet på. Alt var kommet nær, løftet var gått I oppfyllelse. Og slik vi midt inne I det tema som vi skal belyse. Og da kan vi sette opp tre punkter til å begynne med, som jeg kommer til å, eller som jeg har lagt til grunn. Vårt utgangspunkt som kristne I kirken Jesus. Han vi tror på som frelser og Herre. Og det vi da også tar utgangspunkt I, det da han står offentlig frem, og da han viser han til sin egen Bibel, jødenes Bibel. Han opptrer altså ikke som lærer alene, det han også. Han tolker Bibelen, men ikke begrenset til det, for han sier om seg selv, at nå kommer virkeliggjøringen av Bibelens ord. Nå dette oppfylt for deres ører. Og vi tenker på første kapittel av Johannes evangeliet, hvor det står, ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Her Jesu Bibel, her vårt forhold mellom det gamle og nye pakt, og Jesus står I grunn midt imellom, mellom oppfyllelse og løfte, og han selve oppfyllelsen. Han påpeker, nå den kommet. Og da kan vi begynne så smått med å se litt nærmere på Jesu Bibel. Og dette et historisk tema egentlig. Hvordan var den? Hva bestod den av? Og Jesu Bibel, det det vi har I det gamle testamentet omtrent. Det var jødefolkets Bibel. Jødene var spredt rundt hele Middelhavet. Og det var denne religionen som bandt dem sammen, som de hadde I Bibelen. Tempelet I Jerusalem var det knyttet til, og synagogene, der det nettopp ble lest fra Bibelen og skriften. Det de hellige skrifter som de hadde, og da vet vi at det ikke helt var avklart på denne tiden hva den jødiske Bibelen skulle bestå av, hvilke skrifter som skulle med. Men det ble altså tre skriftgrupper etter hvert, det slutten av første århundre, loven, profetene og skriftene. Loven, det mosebøkene først og fremst. Profetene ble også regnet til loven, som kommentarer til loven. Og så kommer da salmenes bok blant skriftene, salmos visdom, forkynneren og så videre. Det en hel del som vi kjenner igjen fra vår Bibel. Det også Jobbs bok, naturligvis. På Jesu tid var man godt I gang med å samle dette og komme til klarhet over dette temaet. Men en ting klart, og det at Loven den viktigste delen I blant disse skrifter. Loven, eller Toran, det grunnlaget for det jødiske folk.
dets stats- og samfunnssystem, deres historie, sivile og religiøse lover. Og her er den, skal vi si, jødiske identitet å finne. Paktene med Abraham, Isak og Jakob, flukten eller fangenskap i Egypt, flukten derfra, og så videre. Det er en veldig sentral del som Jesus der, av jødisk identitet som Jesus der står overfor. Og nå må vi ikke glemme at Jesus var jøde. Men la oss stanse ved hvordan han forholder seg til loven, for det er en god inngangsport til vårt tema. Og da vil jeg stanse ved tre aspekter ved dette. Det finner vi i evangeliene. Det er for det første i Matteus kapittel 12. Der finner vi sabbatsbudet. Og det blir en strid mellom Jesus og fariseerne om hvordan man skal forstå sabbatsbudet. Det var forankret i Guds handling under skapelsen. Han hvilte på den syvende dagen og helliget den. Men det har kommet veldig mange strenge regler om hvordan man skulle forholde seg på den dagen. Og det som utløser det, som dere sikkert vet, det var at disiplene, de gikk sammen med Jesus over en kornåker, så tok de aks, åpnet dem og spiste kornene, og da ble det veldig reaksjoner. Det kan man ikke gjøre på en sabbat. Jesu konklusjon på denne diskusjonen, det er at loven har som sitt egentlige formål at den skal fremme, verne, motivere for de gode gjerninger. Den skal altså ikke hindre de gode gjerninger. Og derfor helbreder han på sabbaten, derfor gjør han en rekke ting som for fariseerne var veldig alvorlige brudd. Og dette skaper altså konflikt. Men så gjør han noe akkurat i denne sammenheng som er viktig. Han bringer seg selv inn på en helt spesiell måte. Han sier, menneskesønnen, og det er han selv, er herre også over sabbaten. Og da oppstår han frem med en helt særegen myndighet og et helt særegent vesen. For menneskesønnen, det er en himmelsk frelseskikkelse som skulle komme de siste tider, og den skulle åpenbares både dommen og ondskapen. Det er veldig viktige, viktige trekk som tilhører denne skikkelsen, og Jesus kaller seg selv, her kommer menneskesønnen. Og det betyr at med Jesus og i tolkningen av loven så kommer noe nytt som sprenger rammen, vi kan si åpner historien. Og det sier han på en billedlig måte. Ingen syr en lapp av et nytt tøy på gamle klær. Ingen heller ny vin i gamle skinnsekker. Klærne går i stykker og skinnsekkene revner. Noe nytt er kommet med Jesus. Loven har to bud, kravet om å elske Gud, men også det andre budet, kravet om å elske nesten. I en annen tekst, som også er en stridssamtale med fariseerne, der er spørsmålet, som de fleste vet, det er i Matteus 19, det er spørsmålet om skilsmisse og gjengifte, og i det hele tatt dette komplekse problemet, som man slet med også i jødedommen, som i vår tid, ikke sant? Dette er et veldig vanskelig tema. Og da tar fariseerne naturligvis opp dette temaet for å prøve Jesus. Hvordan er han som lærer? Og det gjør de for å avsløre han naturligvis som en sjarlatan eller som en som ikke er fra Gud. Og så gjør han to ting. Eller han påpeker tre ting. Det første han gjør er å si, du forflytte perspektivet til skapelsen. Han skapte den som mann og kvinne, satte dem i forhold til hverandre, og de er forbundet med hverandre, og der ligger hele familien, far, mor og barn, ikke sant? Og så er dette slikt som mennesker ikke skal løse opp, sier han. Og da kommer det et veldig viktig ord, en formulering som spiller en stor rolle i, ikke minst Johannes Paul II, kroppens teologi. For da begynner man å spørre, hva skal vi da med Moses? Han fastsatte jo regler for skilsmisse. Hvorfor det? Og da sier Jesus, det er for deres hår i hjertes skyld. Og så legger han til, men i begynnelsen var det ikke slik. Og da fester han loven, nestekjærlighetsbudet, kjerne, hele dette elementet i religionen, det fester han til skapelsen.
Skapelse og lov hører sammen. Loven skal frembringes, skal verne det skapte, uten skal verne om det skapte, for det skapte har en indre hensikt, nemlig kjærligheten og nestekjærligheten, og den hviler da i Guds kjærlighet til menneskene. Og det er naturligvis en fordypning som går langt utover fariseerne og de skriftlærdes tenkesett, for her taler vi altså om menneskesønnen. Og da kommer vi til det spørsmålet som han senere går inn på, nå flytter jeg meg litt lenger i fremover, Jesu forhold til loven, det er til et annet tema, et viktig tema, fordi vi må jo spørre, men hva med de hårde hjertene? Og det får vi svar på dersom vi går til både Lukas tekster og Matteus tekster, Matteus 5 og utover, nemlig Jesu bergpreken. Da Jesus går opp på fjellet i Galilea og holder sin bergpreken, så leser han ikke fra lovtavler som Moses hadde gjort, men han taler ut fra sin egen myndighet og suverenitet. Det er sagt til gamle, men jeg sier dere. Og så peker han på hvordan de hårde hjerter skal overvinnes. Og han tegner opp idealet på så mange måter. Og det grunnleggende er kjærligheten går langt utover rammer som konvensjon og vanlige regler sier. De kommer frem i kjærligheten til menneskenes, til våre fiender. Gjør godt imot dem som er godt imot, gjort ondt imot deg. Her er en kjærlighet som går utover det gamle systemet, og han holder frem, da holder han frem fiendekjærligheten og villigheten også til å lide for det rette og sanne. Og han legger til, dersom ikke godheten deres overstiger og skinner, er sterkere enn det som vi finner hos fariseerne og de skriftlærde, så er det ikke som det skal være. For her er det faktisk en kjærlighet som skal overvinne de hårde hjerter. Så bergprekenen er også ut fra skapelsen. Nestekjærligheten er en gitt med skaperverket, men den er også gitt med her i denne bergprekenen og utviklet. Og da kommer saligprisningene, og de som dere kjenner, salig er dere. Og det er noe som sprenger, virkelig sprenger. For det som da han ender med å si, det er egentlig å tegne opp den nye Guds rike som kommer med han, som går utover den rammen som han opptrer i. Det er altså med dyp radikalitet Jesus kommer med dette budet om fiendekjærligheten og det nye livet som han kaller sine disipler til. Men hvem var Jesus? Hvordan oppfattet de han? Ja, det forklarer han selv. For han sier et annet sted i Lukas evangeliet, salig er de øyne som ser det dere ser. For jeg sier dere, mange profeter og konger har villet se det dere ser, og har ikke fått se det. Og høre det dere hører, og har ikke fått høre det. I gamle pakt var det altså en lengsel etter å se ham. Men nå er han kommet. Og da ber noen av fariseerne skriftlærde om at han skal gi dem et tegn for å vise hvem han er. Dokumentere det. De stiller deg dømmende overfor han og sier, nå må du dokumentere hvem du egentlig er. Har du denne myndigheten som du påberoper deg? Men han godtar ikke en slik ovenfra-nedenfra holdning. Han sier da en ond slekt og utro slekt krever tegn. Men dere skal få tegn, sier Jesus. Jonas var 3 dager i valens buk. Menneskesønnen skal være 3 dager og netter i jordens dyp. Han viser da til døden og oppstandelsen. Som Jesus gamle testamentet er en utlegning av det gamle testamentet, og de er blitt utlagt med stor autoritet. Men så kommer han og utlegger den på en helt ny måte. Ikke som en av lovlærerne, men som menneskesønnen. En som er mer enn Salomo. Mer enn Jonas tegnet. Og da må du jo spørre, hva var det disiplene egentlig så?
Og det sier han selv. Men han sier om disiplene, de som omgir ham, hans venner. Jeg priser deg, Fader i himmelen og jordens Herre, fordi du har skjult dette for de vise og forstandige, og åpenbart det for de umyndige. Alle ting er overgitt til Jesus. Ingen kjenner til hvem sønnen er uten kjenner hvem sønnen er uten faderen, er uten sønnen, og de som sønnen vil åpenbare det for. Altså, han fremtrer der som sønnen. Plutselig så står vi overfor det vi i teologien kaller, og i kirken klare kaller, Guds selvåpenbaring. Gud har åpenbart seg selv i Jesus, og dette blir ytterligere bekreftet av den profet som er den siste i den gamle pakt, nemlig døperen Johannes. Da Jesus kom jo til han for å la seg døpe, og forskningen vil jo ikke Johannes, men Jesus vil det, og så gjør han det. Men da Jesus steg opp av vannet, åpnet himmelen seg, og Guds ånd kom ned over ham som en due. Og røsten fra himmelen sa, dette er min sønn, den elskede, i hvem jeg har velbehag. Det er altså slik at når vi går inn, for å gå litt tilbake, når vi går inn i dette spørsmålet, Jesu Bibel og vår Bibel, så møter vi Jesus. Ikke bare som lovlærer, men som Guds åpenbaring, Guds selvåpenbaring, til og med som den treenige Gud. Og det som da går igjen hele veien, det er at her er det oppbrudd fra Jesus side. Og disiplene representerer også et oppbrudd. For de er fattige, de er sørger, de er saktmodige, barmhjertige, de er rene av hjerte, og de blir forfulgt for rettferdighets skyld, for at de følger Jesus. Slik forfulgte de profetene før dere, sier han. Men dere er jordens salt, dere er verdens lys. La således eders lys skinne for menneskene. Og så legger han til, jeg er ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle loven og profetene. Oppbrudd og kontinuitet, løfteoppfyllelse, Guds selvåpenbaring i Kristus, oppbrudd til noe som er radikalt nytt, men står i kontinuitet med det som har vært den gamle, altså Bibelen, hans egen Bibel og den gamle pakt. Dette er ikke bare Jesus som berøres av dette. Her tegner han også et oppbrudd som gjelder de som følger ham. De står også i kontinuitet med det gamle, men det er noe nytt likevel. Og det viser seg når han velger de 12 apostler. Først Simon, som ble kalt Peter. Så er det Jakob, Andreas, Zebedeus. Og så velger han denne gruppen, 12. Israels stammer er 12, men han leter ikke opp Israels stammer. Han velger disse som følger ham, og gir dem denne verdigheten å være representanter for de 12 stammer. Det er altså et nytt Guds folk i fortsettelsen av det gamle. Det er ny vin i gamle skinnsekker, men det er mer enn Salomo, og det er mer enn det vi kunne vente ved Jonas tegne. Men han opphever ikke. Han oppfyller loven og profetene. Ta den der. Ja, det er mange som vil ha tak i meg her. For siden som han sa, var en skuespiller som stod på Nationaltheatret senere, så var det en i salen som hadde en sånn telefon da, som begynte å ringe, så sa han, det er ikke til meg, sånn. Så det var litt intermesso da. Men det vi nå har gjort, det er å se på jødenes bibel med Jesu øyne. Og da kan vi trekke noen grenser, både fra den gamle tid og i nåtiden. Og den ene grensen, den kaller vi, eller den er nødvendig, og den blir trukket i en gammel kirke. Det var en som het Markion, som kom til menigheten i Roma og sa, jeg har laget en ny kanon, jeg har laget en ny tekstsamling, den må dere overta. I den tekstsamlingen så var det bare, så å si bare evangeliene som var med, og det gamle testamentet var ute. Det gamle testamentet kunne man ikke ta med, sa Markion. Denne trenden har vært der i grunn hele tiden, gjennom historien. Man har alltid sagt liksom, jo, vi holder oss til NT, vi holder oss til Nytestamentet, men det gamle testamentet lar vi ligge.
Og det kan komme i mange forskjellige varianter. Så kan man plukke ut biter av det gamle testamentet, fine salmer, det blotte tekster, profetforkynnelse, som sosialetisk og så videre. Slike ting kan man plukke ut. Men sånn tenker ikke Jesus. Jesus tenker ut fra noe som gitt, og som gitt med loven og profetene, gitt i den gamle pakt, men han opphever det ikke, han oppfyller det. Nå har vi gjort en ting som vi må ta opp på litt, fra en litt annen vinkel. Hvis jeg nå går til det vi kaller innledningsvitenskapen i teologien, så vil man da skjønne at de tekstene jeg har brukt, det evangelietekstene, det Markus, Lukas og Matteus. Jeg har ikke brukt Johannes evangeliet så mye, men jeg har brukt disse tre synoptiske evangeliene. Når de blitt skrevet ned? Jo, de blir skrevet ned etter år 60, omtrent, etter Jesu fødsel. Det altså en tid etter Jesu død oppstandelse. Skal vi si 30 år etter Jesu død oppstandelse. Og da spør man med en gang, ja, men mellom disse tekstene i evangeliene og oppstandelsen, hva med den tiden? Da er vi er ikke uten midler til å finne ut av det. For mens, altså etter Jesu oppstandelse, så lever jo apostlene videre, og Maria lever videre. Og Peter dør i 64 antagelig i Roma, og de dør alle sammen som martyrer, bortsett fra Johannes, som dør ca. 100. Det er altså en apostelgruppe som lever videre gjennom denne perioden, frem til siste Johannes århundre. De blir henrettet, de blir martyrer, vi bør ikke gå inn på detaljene der, men ingen overlever med til en naturlig død bortsett fra Johannes. Men i denne perioden, fra Jesu oppstandelse og de aller første tid etter det, og frem til evangeliene, så har vi de paulinske brev. En rekke brev til tessalonikerne, til menigheten i Korint, galaterne, filippenserne, Filemon, og til menigheten i Roma. De er skrevet tidligere, og disse blir veldig viktige for å forstå vår Bibel ut fra det Nye Testamentet. For rundt Middelhavet så var det en rekke menigheter som var blitt opprettet rundt i byene, særlig store byene. Korint var et fantastisk sted med masse mennesker som kom og reiste. Det var et handelssted, og der var det alt mulig rart, som dere leser i Korinterbrevene. Men der, og i Lilleasia var det mange menigheter, Syria var det menigheter, Jerusalem var det menighet, og til og med Roma. Altså det menigheter rundt Middelhavet. Og da det mange som mener at Jesus, de snakker, begynner å bruke et uttrykk som jeg synes veldig dårlig, de sier, dette var Jesusbevegelsen. Nei, det var ikke noe Jesusbevegelse. Dette var menigheter. Apostler og evangelister hadde grunnlagt dem. De var ordnede menigheter. Og det er, vi kan si at allerede da er det store kristne, det lille kristne økumene til stede. Det er den katolske kirke, er jo der egentlig, for den omfatter jo alle disse menighetene. Og de forbindes ved apostlene. Og særlig Paulus, som hedningenes apostel, han kommer jo, han veileder, han gjør sin tjeneste med sine brev og ved tilstedeværelse. Det er altså ikke noe kaos av masse forskjellige retninger og halvgnostiske og merkelige retninger. Det er faktisk et ordnet økumene allerede tidlig. Og vi har et brev fra rett etter århundre fra en biskop som heter Ignatius. Han var biskop i Antiokia, og han skriver til en annen biskop. Og dette er rett over århundre, som er biskop i Efesos, Polykarp. Og der var Johannes, der var Maria også hadde vært. De var døde på den tiden, nettopp døde. Og da forutsetter han et bispeembete, og han ønsker at kirken skal
forholde seg rett til disse bispeembetene. Altså en ordnet menighetsøkumene, et ordnet fellesskap av menigheter. Det er dette som kommer. Og da må vi spørre, hva da egentlig apostelembetet? For det ser vi veldig fort hvor viktig apostelembetet For det finnes jo 12 apostler, og så finnes det en som nedningenes apostel. Og Paulus skriver jo ofte dette, er jeg ikke apostel? Og så godtar de han som apostel. Og da blir det, og det blir viktig, det viktigste for ham, for han det ringeste blant apostlene. Er jeg ikke fri? Er jeg ikke apostel? Har jeg ikke sett Jesus? Og så blir det da dette alt at han har sett Jesus. Han har sett Herren, og det er da helt sentralt. Det som er helt viktig her, det er da dette at de er satt der til å vitne og til å være budbringere og lærere i kirken. Og hva er det da eller som skjer i denne perioden, hvis vi holder oss til Paulus, bare begrenser oss der? Jo, det er at det traderes. Og da må vi huske på at denne kulturen vi befinner oss i, er lik mange andre kulturer i antikken, det er en kultur med tradisjon. Det er overlevering. Muntlig tradisjon var fantastisk viktig. Og mange mente at muntlig tradisjon, det var viktigere enn skriftligheten. Fordi du kunne lage forfalskninger av skriftene. Men tradisjonen, den kunne man holde ren. Og tradere, skulle man si. Dette er falsk tradisjon. Men skrift kunne forandres og ødelegges. Og Paulus i Rom i Korinterbrevet, han traderer til sine menigheter to beretninger. Den ene er om at Jesus er død, oppstanden for våre synder. Han er altså, det er det frelseshistoriske grunndatum han traderer til dem. Han ble begravet den tredje dag, han oppstod, han ble sett av Kefas, han ble sett av flere, han ble sett av mange. Det traderer han. Også på traderer han beretningen om nattverden. I den natt, da Jesus ble forrådt, tok han et brød. Altså, i 1. kor 11 er det en nattverdberetning. Den i evangelien også, men der en nattverdberetning. Altså, apostlene dør, men tradisjonene lever videre, og de skrives ned. Og når man da begynner å finne ut hvilke skrifter man skulle beholde, evangeliene, og Paulus brev og så videre, så spør man, er dette apostolisk? Kommer det fra apostlene? Er det blitt til i kretsen rundt apostelen? Eller er det fremmed? Og de har ett kriterium i den gamle kirke. Ett kriterium. Er dette skriftet apostolisk? Kommer det fra den apostoliske autoritet? Eller i kretsen rundt den bestemte apostel, slik at det har den apostoliske kvaliteten over seg. For dette er helt sentralt, fordi vi leser hva som er en apostel i apostelgjerningene, første kapittel. Da skal de velge en ny apostel, og det er en som er blitt borte, det er jo da Judas, så velger de en ny. Og så, hva er kriteriet? Jo, de må velge en mann som vandret sammen med oss i all den tid Herren Jesus gikk inn og ut hos oss, like fra han ble døpt av Johannes til den dag han ble tatt opp fra oss. En av disse menn må sammen med oss være vitner om hans oppstandelse. Så velger de Matthias. Og Matthias velges ved loddtrekning. Det er ikke tilfeldig. Loddtrekning, det gjør et direkte kall. Altså, det er ikke de som kaller han, men det er en loddtrekning inn, og da mener de, og det er det som er det bibelske poeng, nemlig ved denne måten ble han kalt direkte, som profeten i den gamle pakt, som de andre apostlene, som apostelen Paulus, kalt direkte ved Damaskus. Jeg har ikke fått dette fra noen andre, men kalt av Gud til å gjøre dette. Og det som da dette apostelembetet, som er så viktig for oss for å forstå Bibelen, hva Bibelens autoritet består i, det er at de er autoriserte vitner og tradenter og utlegger av Guds åpenbaring, og som sådan veiledet av den hellige ånd. Apostelen er innsatt for å gjøre dette. Og det er ikke slik som mange eksegeter og nyttestamentere sier, de er så viktige, for de er de første
første vittnene, de første kildene. Nei, det ikke bare første kilder, det de nok, men de satt til å være det, gitt dette oppdrag av Kristus. Og så, og det gjør Kristus allerede, mens han, før han dør, han innsetter jo han bygger sin kirke på bekjennelsen til ham som sann Gud og sant menneske, og det leser vi om i Matteus kapittel 16, hvor han også innsetter Peter som den ledende i apostelkretsen. Og det leser vi også i brevene, Efeserbrevet, der han som ga sine gaver, han satte noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til lyrere og lærere. Og lenger, litt tidligere i Efeserbrevet, dere er bygd opp av apostlenes og profetens grunnvoll, men hjørnestenen er Kristus Jesus. Og da må vi se litt på hvordan denne apostelkirken, hvordan den utlegger det gamle testamentet. Og det ser vi at de følger opp Jesu instruksjon, for å si det sånn. De følger opp denne, sånn som Jesus gjorde det, følger de. Og det ser dere, blant annet i en eiendommelig beretning hos evangelisten Lukas om Emmausvandrerne. Disse to som tilhører kretsen i Jerusalem, de er på vei til Emmaus etter påsken, alt er gått galt. Jesus er død, og så videre, men det er kommet noen som forkynner at han er oppstått av de døde. Det er stor forvirring. De er nok så ut av seg. Så kommer den opp på siden av dem, og det er en som de ikke kjenner. Men så begynner han å utlegge skriften. Han utlegger den ut fra tanken om at her har det skjedd en oppfyllelse med Jesus, hans døde oppstandelse. Og Lukas skriver jo dette, Paulus skriver dette programmatisk fast når han sier: for så mange som Guds løfter er, har de fått sitt ja i ham, også ved ham vårt amen. Og derfor sier vi også ved ham vårt amen til Guds ære. Altså det er en Jesus-lojal utlegning som apostlene går inn på. Og den viser seg da å utvikle dette det vi kaller det Nye Testamentet, altså som en oppfyllelse av det gamle, ut fra Jesu person. Og det første vi ser, det er naturligvis, som alle slår fast, og det er jo helt riktig, det er at den første kirke holder fast på det første bud i dekalogen, som Moses hadde gitt, det første bud i loven: du skal ikke ha andre guder enn meg. Dette holder den første kirke fast på. Altså, jødene har ikke treenighetslære, men vi har overtatt, eller vi følger videre, og tar med oss fra den gammeltestamentlige åpenbaring, det første budet: du skal ikke ha andre guder enn meg. Og dette utlegges i det nye testamentet, utlegges av Paulus. For hvis dere leser Rombrevet kapittel 1 fra 1.18 til 3.20, det er et kjempetekst, hvor Paulus holder da en voldsom oppgjør nettopp ut fra det første bud om oppgjør med sin kultur, den antikke kultur. Den har falt fra med å dyrke andre guder, gudebilder. Den forlater skapelsens lære om forhold mellom kjønnene. Den forfaller hele tiden. Og dette er altså utleggelse av det første bud hos Paulus. Men det som likevel for oss er kanskje mer interessant, det er jo, eller ikke mer interessant, men i hvert fall svært interessant, det er at denne løfteoppfyllelsestrukturen, den viser seg å være som en slags nøkkel som låser opp dører for den første kirke. Etter Jesu forbilde så låses dørene opp i det gamle testamentet, og da begynner det som det myldrer frem av det gamle testamentet, det som ligger der, og som nå oppfylles. Og det starter allerede i første Mosebok, det som er kalt protoevangeliet. Jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, mellom din ett og hennes ett. Den skal knuse ditt hode, men du skal knuse dens hel. Det utlegges i det nye testamentet som et løfte om Kristus, straks etter at syndefallet er inntrådt. Og så kommer det den ene etter det andre. Du kan ikke gå i detalj, men ta bare med dette fra Jesaja 7. Se, jomfruen skal bli med barn og føde en sønn, og de skal gi ham navnet Immanuel, Jesaja 7,14. Og Mika om Betlehem. Altså vi finner en slags
Det myldrer fram, og det gjør det I naturligvis I konflikt med jødene. Fordi her kommer en egen forståelse av det gamle testamentet som de ikke har. Og den bygget på at Jesus oppfyllelsen. Men så finner vi også et annet perspektiv, ikke minst hos Paulus, men som følges opp gjennom hele kirkens historie egentlig. Paulus fordyper løfteoppfyllelsestrukturen. GT beretter ikke bare om løfter, som vi har sitert fra her, vi kunne ta opp flere, løfter om han som skal komme, eller her mer enn Jonas Steine, her mer enn Salomo, og så videre. Alt dette der, men han fordyper det, og så går han inn, og så går han under løftet til den virkelighet som ligger under. Og dette veldig interessant, for her utvikler Paulus en tolkningsmetode som kirken har fulgt helt opp til vår tid. Og den har gitt en stadig innsikter i bibeltekstene. Han skriver i 1. Korinterbrev kapittel 10, så skriver han om Israel. Om Israel som gikk ut av Egypt, kom inn I det lovde land, og så skriver han hvordan de fikk åndelig mat, de fikk mat med manna, og Moses slo på klippen og vannet rant, altså de var under omsorg. Det vil si, en rekke ytre historiske begivenheter forteller om Guds omsorg for Israels folk. Og så sier Paulus, for de drakk av den åndelige klippe som fulgte dem, og den klippen var Kristus. Og da fordyper han. Da blir plutselig Kristus nærværende I alt. Da blir det frelse I den gamle pakt, det Kristus som frelser, det den treenige Gud. Altså han fordyper tekstene slik at den virkelighet som ligger under historier, hendelser, institusjoner, det som kjennetegner det jødiske folkets liv, under det og I det og med det, egentlig det kommende, og så det kommet. Og da kan vi bare gå til punkt etter punkt, og vi bør gå som vi kan gå I det uendelige her, men jeg skal ta frem de viktigste. For det første, offer, soning og forsoning. Offer allmennmenneskelig. Det Abels offer. Så kommer Melkisedeks offer. Og så kommer alle offerings, eller hele offerinstitusjonen rundt tempelet og utenfor tempelet I den gamle pakt. Og den store forsoningsdagen, da ypperstepresten går inn I det aller helligste, I det dypeste mørket, for å bære et offer, for å sone for folkets synder. Slik skal han gjøre soning for seg selv og for sitt hus, og for hele Israels menighet, står det under denne beretningen I 3. Mosebok. Og dette en utrolig viktig hendelse, Yom Kippur-dagen I Israel. Dette veldig viktig, og det helt sentralt for deres gudstyrkelse og gudstro. Og så kommer da, Det nye testamentet, og vi vet fra det bøkket å gå inn på I brevbrevet, der ser de dette utviklet på den måten at her det både foregrepet, og her ligger det noe under og med som nå trer frem. Og det trer frem på Golgata. Og der kommer også Herrens lidende tjener, fra Jesaja 53, denne beretningen om Herrens lidende tjener, som blir gjort til synd, som lider for andre, altså dette med hele dette komplekset fra det gamle testamentet går inn I forståelsen av Jesu hendelsen I Jesus på Golgata. Korsdøden, offerdøden, soningen, forsoningen. Da vi gjennom var Guds fiender ble vi forsonet med ham ved hans sønns død. Når vi nå forsonet, hvor mye mer skal vi ikke da bli frelst ved hans liv? For han vår fred, Han som gjorde de to til ett og rev ned det gjære som skilte fiendskapet. Det som skilte I tempelet var et gjære, en poreng, det rev han ned. Han river ned skille mellom, forstått, mellom hedninger og Guds folke. Han river det ned, han åpner, men først og fremst forsoner han definitivt forholdet mellom menneskene og Gud. I sin forsoningshandling og offerhandling på korset, som Gud bekrefter ved oppstandelsen. Dette et stort kompleks, men dere ser her det gamle testamentet ligger under og får sin oppfyllelse
utvidelse, fordypelse, men dog, det fra det gamle testamentet dette kommer, men det oppfyllelsen av det. Og vi kan gå til nattverden. Der har vi allerede i GT en tekst som viser at dette er videre, det bredere enn det var i den gamle pakt, dette med offertjenesten. For det åpnes for en offertjeneste. Den skal ikke bare skje i tempel i Jerusalem, men også blant folkene, skriver profeten Malaki. For fra solens oppgang til dens nedgang skal mitt navn bli stort blant hedningfolkene. På hvert sted skal det brennes røkelse og bære frem offer i mitt navn. Her ser vi løftesordet. Og hvis dere har vært på messe her i, på noen øyeblikksiden i kirken ved siden av, så ser dere oppfyllelsen. Offere på Golgata, offere som Jesus brakte, skal ut til hedningene. Det skal være rundt hele jorden, og det det med den kristne kirken. Offere på Golgata, men ikke bare offere på Golgata, men påskemåltidet. Og et annet måltid som jeg lærte mye om av min gamle lærer i nyttestamentlig teologi for mange år siden, det fra 2. Mosebok 24:11. Det er den hendelsen hvor de får loven på Sinai, og det mange forskjellige tradisjonslag der. Men ett av dem, der skriver forfatteren, så ble de eldste kalt opp på fjellet. Så står det, de skut Gud, og de åt og drakk. Merkelig fortelling. Men her ligger det noe. Her ligger nemlig, under dette, så ligger den kristne nattverd. De skut Gud og de åt og drakk. Og så kommer vi til nattverdberetningene, så det alltid dette er mitt legeme, som for dere, og et sted i Lukas står det, som gis for dere, og den preposisjonen som brukes for, det offerpreposisjonen. Det noe til, noe som, det ikke bare, det for, det offer, det gis for dere. Og da peker denne nattverdfeiringen i Jerusalem, peker mot korset, han som blir gitt for dere. Gjør dette til minne om meg, og det ikke en minnestund, man tenker på en avdød som man synes var positivt og fint å tenke på. Minnet her i det nye testamentet det er en gjentagelse av en virkelighet. Det ikke noe, det skjer noe, den fortsetter i denne nattverdfeiringen. Og så kommer dette som Efesbrevet har, som vi kjenner godt fra vår nattverdfeiring og våre gudstjenester. For i nattverdfeiringen i Eukaristien, der ligger også offeret, vårt offer. Lev i kjærlighet, slik som også Kristus elsket oss og ga seg selv for oss, som en offergave. Et vellukkende offer for Gud. Her ser vi kulten offeret tar apostelen i Efesbrevet, tar og gjør om til helliggjørelse for oss. Og det samme dåpen. Dåpen kommer opp i den nye pakt, men henvisningen som man bruker i 1. Peter, han frelser ved vann og henviser til Noah og vannflommen. 1. Peter 3. Vannflommen, Sivsjøen, Jordan, alt peker frem mot den kristne dåp, frelser oss ved vannet. Men i dette vannet den gang, så lå denne virkelighet latent, som kommet, blitt virkelighet for oss nå i dag. Dåpen et typisk eksempel på denne skriftoppfatning som apostlene har og følger Jesus. Og kirken det samme. Et hellig presteskap. Det står det om i Mosebøkene. Et hellig presteskap. En jord av sauer. Det står det i Jesaja-boken. Vingård. Det står det også i Jesaja-boken. Jerusalem, kirken. Kristi brud. Altså, de gammeltestamentlige bildene brukes hele tiden på den kristne kirken. De får sin realisering. De fullbyrdes. Og så det noe som nytt? Det Kristi legeme.
For det kunne ikke komme I gamle pakt. Kristi legeme, korslegeme, korslegeme, det oppstandende legeme, han som sitter ved Faderens høyre, som var både sann Gud og menneske ved Faderens høyre, han nærværende, slik at vi blir, som Paulus sier, vi blir alle døpt inn I legeme. Det første går inn til brev. Det altså noe nytt, for det et nytt folk. Og så må vi si, hva denne utleggning, hvordan det liksom den autorisering, vi skal bruke det litt galt uttrykk kanskje, men det er et veldig viktig uttrykk. For da det ikke bare faderen og sønnen som handlende I denne prosessen. For faderen og sønnen jo her hele tiden, men det også en tredje person, og det den hellige ånd. Og da vitner den første kirke om Paulus, og særlig hos Paulus, men også andre steder, så vitnes det om at den hellige skrift innblest av Gud, og nyttig til opplæring, og hjelp I rette tid, og så videre. Det er en åndens gjerning dette blir til ved. Og så sier han da, derfor kunngjør jeg dere, ingen som taler I Guds ånd, sier, forbannet av Jesus, ingen kan si, Jesus Herre, uten I den hellige ånd. For aldri noen profeti båret frem, fordi et menneske ville det, men drevet av hellige ånd, talte menneskene ordet fra Gud. Bibelens forfatter den hellige ånd. Gud Bibelens forfatter, og dette har man spekulert masse på. Han har sagt, det forfatterne som blir inspirert, og de liksom begynner å skrive dette her, og sånn. Liksom det personen som inspirert. Det bibeltekstene som inspirert med hellige ånd? Det bare teksten, forfatteren ikke så interessant, og så videre. Det masse spekulasjoner rundt det, men Paulus-teksten, alt som ingen kan si at Jesus Herre uten I den hellige ånd, nøkkelen. Vi trenger ikke å spekulere så mye på det. For det som skrives, forfatteren bak, nemlig Gud selv. Og derfor heter det også Guds ord. Guds og Gud ved ånden Bibelens forfatter, ved sin inspirasjon. Og vi bør ikke gå inn I disse spekulasjonene om det. Vi bare har ordet foran oss, vi vet dette fra Gud. Og dette ikke noe som jeg står og påstår. Dette den katolske kirkes lære, hvis noen lurer på det. Det finnes I den kirkelæren. Den lærer det at Guds ord åndens tale. Det blitt til ved ånd. Samtidig sier kirken, men de for forskjellige, disse tekstene. Og sånn blir det. For dette I den menneskelige verden dette skjer. Salmenes bok annerledes enn evangeliene. Forfatterne har sine egne litterære tilnærminger, men det opphever ikke at det Guds ord. Og da må man, hvis man blir hengende I dette, så går dette I oppløsning. Man ikke ser substansen I denne teksten. Og dette I grunn det viktigste. Jesu Bibel og vår Bibel, ja, det en Bibel ved Jesus. Og Guds selvåpenbaring, og det som skjer etter ham, men det også blikket bakover. Det oppfyllelse og av noe som var gitt. Han ikke kommet for å oppheve loven, han kommet for å oppfylle den, og det gjør han. Og han gjør det på så mange måter, men hele tiden får kirken denne impulsen med seg til å lese Bibelen, tolke Bibelen, preke over Bibelen, ut fra dette grunnperspektivet. Og vi kan være trygge I denne historien, egentlig Gud selv som treenig Gud. Han nærværende hele tiden. De ser bare skyggene av det I den gamle pakt, men I den nye pakt kommer det frem for alvor. Og da står Paulus over et problem som jeg gjerne vil si litt om, siden det har vært litt oppe I tiden. Han står over et problem, Paulus, fordi han står over for dette med dette folket som han tilhører. Og det skriver han inngående i Rombrevet kapittel 9-11. Paulus har nød for sitt folk, jødefolket. Og da melder det seg et vanskelig spørsmål for ham, og for vi, og for oss.
Han fastholder at Gud har ikke forkastet sitt folk. Han står ved sine løfter til det. Og det må han si, for han lærer faktisk at vi blir frelst ved troen på løftet. Abraham, nei, løftet i Kristus som frelse ved tro og så videre. Alt dette, det viktig, og derfor har han ikke forkastet sitt folk. Han står ved sine løfter, men folk har falt fra. De har ikke trodd at løftene gikk i oppfyllelse i Kristus. De har blitt hugget av. Hedningefolkene har blitt bodet inn. Men de skal bodes inn på ny, mener Paulus. For Gud står ved. Israel skal bli frelst, og det skal ha en stor frelseshistorisk betydning. De skal ta mot Kristus som Messias. Det er det bibelske fremtidshåpet. Men Israels folk oppheves ikke ved kirken. Det er der, for det skal oppfylles løfter ved dette folket. Og derfor vil vi som kristne alltid være nøye med to ting. Vi er nøye med at Israels folk ikke må forfølges, ikke må undertrykkes, ikke må, altså alt antisemitisme og jødehat, er dypt i strid med denne paulinske lære, som er Bibelens lære, den apostoliske lære. Og hvordan dette skal skje? Jo, det skal ikke oppløses. Folket kan ikke oppløses i individer. Folket skal være, og hvis det et folk, så må det ha et territorium. Da, de har jo sitt hele land. De ble jo løftet gitt om det. De fikk løftet om det. De fikk det. De ble drevet ut, de ble erobret, men de har sitt hele land. Derfor er dette viktig for oss å fastholde, så ikke vi mister det av syne, at Israels folk er et tegn på Guds trofasthet. Den har vist oss. Tack.